Så må du duppe seg her ute da. Åh, herregud, jeg har lyst til å være der for alltid. Det så fint. Og så det så deilig å komme fra Indre Oslofjord og det mudderørkenen som der, til en sånn enorm eng av tang og tare. Så nå har jeg koset meg. Men mørkere løpende videre gang. Men noe av den gleden der dere vil formidle med festivalet i Arendal da? Ja, heldig min hatt. Altså, jeg skulle ønske alle kunne oppleve det som foregår oppe i hodet mitt nå. Når jeg får lov til å være ute der og se på alt det rare. Så vi ønsker jo liksom å få folk til å se, få øyet opp under vann da. Du må ikke bare se torsk eller annen stor fisk for å pose deg i vannet. Du kan se på alle med bittesmå kule sattene, nakensneglene, børstemarkedet. Alle den rare tangen. Så ja, det det jo. Det det Passion for Ocean dreier seg om. Det handler jo rett og slett om lidenskapen på havet. Mm. Så vi ønsker jo å vise frem alt det kule som der ute. Få folk til å tenke sånn, shit, det her jo litt mitt. Og ingen vil at litt sitt skal bli ødelagt. Og da samtidig invitere med folk til å bli med på og ha lyst til å ta vare på det. Ja. Det jo en stor dugnad her. Da blir det festival kanskje i Arendal neste år. Også web-tv-serie nå. Ja, jeg håper det. Hvis ikke det skjer noe ekstraordinært.